Dear future, let's create technology that cares for our home. That empowers a life full of opportunities. That's ready to get to work. Dear now. Tomorrow starts today. At Tieto Every, we create purposeful technology that reinvents the world for good. Yes, velkommen til vår første sesjon I dag, som stiller spørsmål om å lære kids av koding en bommert. Hyggelig å se så mange morgenfriske mennesker som har valgt å møte hos oss I dag. Da ChatGPT ble lansert for nå en god stund siden, så var det jo ganske mange I det brede publikum som fikk øye opp for hva teknologi faktisk kan utrette. Og det var vel flere som også uttalte at de følte det her var nesten som en sånn iPhone moment. Et virkelig leap, da, en virkelig sprang I en teknologiutvikling og en forståelse av hva teknologi kan gjøre for hverdagen og for, ja, egentlig for alt. Vi skal ikke konsentrere oss om alle aspekter ved KI I dag. Det jo et helt unikt tema som veldig få andre snakker om på Arendalsuka. Men vi skal prøve å snakke litt om hva betyr det her for programvareutvikleren spesielt. Hva betyr det for bransjen som lever av det? Hva betyr det for virksomheter og kunder som lever av å produsere digitale eller å levere digitale produkter? Hva betyr det for utdanning, og hva betyr det for barna våre? Så det det vi skal prøve å konsentrere oss om I dag. Men aller først, så for å snakke om det, så skal dere slippe å høre på meg. Jeg ikke spesielt ekspert engang på området, så jeg trenger et panel som virkelig kan reflektere litt over tematikken. Og aller først så ønsker jeg å ønske velkommen til Sena Torgeir Waterhouse, som en av gründerne, eller initiativtagerne, forløseren av nettopp å lære kids av koding, og synes det var betimelig å være til stede på å svare på spørsmålet. Og det vi veldig glad for. Torgeir et kjent fjes for mange, både og I ulike roller opp gjennom tiden. Nå senest som gründer av Otte, og som sagt da som en initiativtaker I hine år I dag, hadde han sagt, til der Kids of Coding. 10 år siden. 10 år siden har det blitt. Så ønsk velkommen, Torgeir. En liten applaus. I tillegg så har vi med oss fra en aktør som jeg tror flere av oss assosierer med digitale produkter, Norsk Tipping, og direktør for utvikling I Norsk Tipping, Per Christian Mengsol. En god applaus til deg, Per Christian. I tillegg så har han en distriktsrepresentant, og det jeg veldig glad for Hamar. Vi har med oss Kåre Nygaard, som leder Create, Tieto Every Create. Og som har tenkt å gjøre butikk på koding også I fremtiden, så har vi tenkt å spørre litt hvordan han I all verden har tenkt å løse det. Og helt til slutt, Kristoffer Frenning fra Microsoft, en av de store aktørene. Så en applaus til de to siste også. Det var da jeg skulle klikke. Ja, det var den. Det var bioen. Du kan jo slå opp en hvilken som helst avis eller faglitteratur nå for tiden, og tematikken KI eller AI I en eller annen form og fasong. Denne faksimilen fra Aftenposten 14. juli I år, som trekker sammen en del undersøkelser, en del research, en del erfaringer, og som har noen statements som jeg synes litt interessante. Et av de statementene som jeg har tatt ut, Amazon og Microsoft sin måte å rekruttere ressurser på. Det jo ulike plattformer som de, spill og lekeplattformer som de bruker for å teste utfordringer på mulige nyansatte I sine virksomheter. Og den jobbsøkertesten som Amazon da har etablert, den ble løst av GPT-4 på under 5 minutter på kandidater som ikke klarte å løse oppgaven på 2 timer. Litt populistisk naturligvis, men det betyr jo noe. Det må bety noe
for leverandører, for utviklingsmiljøer og ikke minst for programvareutvikleren selv. Så la oss ta litt grann av det som utgangspunkt. Og aller først, Torgeir, med den brede erfaringen du har fra ulike miljøer, ulike interesser og ikke minst lære kids av koding, hva betyr KI i en programutviklers hverdag? Og hvordan tror du det vil endre eller, måten vi jobber på og måten vi klarer å generere digitale produkter på? Jeg tror den nærmeste og kanskje kall det kjappeste endringen jo at man får en tilgjengelig hjelper og kan øke hastighet på en del ting, kan kanskje øke kvalitet på en del ting, kan få jobb, få bistand i arbeidet på en helt annen måte enn før. Og vi snakket litt før på starten her også om Stack Overflow, ikke sant? Så du kan snakke med en KI-hjelper, eller AI-hjelper, sorry, beklager, det heter AI, og som ikke inneholder all den negative fjase som på Stack Overflow og tilsvarende steder. Så du kan ha et tryggere arbeidsmiljø på mange måter. Kanskje høy kvalitet, du kan holde ting innenfor en virksomhet, og det er mye du kan hjelpe til med. Jeg har sett noen snakke om kanskje opp mot 20% effektivisering akkurat nå, og så gjenstår å se over tid. Men så det et element her som utrolig viktig, og det jo dette med hva betyr det for internkultur, for tradisjoner, for policy, anvendelse og så videre. Og hva betyr det for hvilken kompetanse du egentlig må ha? For det mange går rett på at ja, men da trenger vi ikke utvikleren, for eksempel. Og det minner meg veldig om alle de som driver med outsourcing, som sier at vi skal ikke ha noe internkompetanse, vi bare setter alt bort, og så går alt av seg selv, og så håper vi det går bra. Og erfaringen jo ofte at da går det skikkelig ikke bra. Så det noe med å da samtidig huske på at vi står midt oppi det vi kan kalle med svære bokstaver starten. Og at vi må gjøre masse erfaring og se hvor vil dette lede oss. Og hvis jeg skal tillate meg å svare på spørsmålet som i titlen på panelet, så det opplagt å svare nei. Og det av mange årsaker, men blant annet fordi å kunne programmere, og for ungenes del lære å programmere, handler om utrolig mye mer enn å kunne programmere. Og det bare det å kunne forstå sammenhengen mellom koden du trenger og forretningsmodellen du har, markedet du en del av, og så videre. Så her det masse som handler om mye mer enn selve det å skrive koden. Jeg tror jeg skal tillate meg å komme tilbake til noen av dine poenger, men for å få med oss hele panelet, så tror jeg tar en liten runde først. Og nå fikk du jo servert litt på et fat her fra Torgeir og Per Christian. Det her har betydning for utviklingsmiljøer og digitale produkter, da, som blant annet Norsk Tipping og mange andre aktører i norsk næringsliv lever av. Hva ser du av konsekvenser for ditt ansvarsområde i Norsk Tipping? Jeg har jo ansvar for det vi kaller en avdeling som heter innovasjon og utvikling, som både softwareutviklere og designere og forretningsutviklere. Og det på en måte viser jo litt hvordan vi tenker rundt sammensetning av team. For det jo team som utvikler disse digitale produktene som vi har, og det spiller jo også litt videre på det du inne på, Torgeir, at det ikke bare på en måte, det å skrive selve koden som nødvendig, men du må ha en bredere kompetanse enn som så da. Vi har jo ikke det aller største utviklingsmiljøet som finnes hos oss. Vi har ca. 60 ansatte utviklere, og så har vi drøyt 30 forretningsutviklere og designere til sammen. Og så leier vi inn kanskje 30 forretningsutviklere, sånn 100-120 typ i det utviklingsmiljøet hos oss. Så det jo en del. Det blir en del team ut av det. Og det jo utrolig spennende med en sånn type teknologi som AI, på mange måter en revolusjon. Og utviklerne har liksom plass på første rad i denne sammenhengen. Altså du avhengig av å kunne kode for å kunne bruke og ta i bruk AI på en god måte. Så det kanskje det første som vi ser, da, at det krever jo at du har mer kompetanse. Det enda en ting du må kunne, så kan du ene at du kan trappe ned på noe av det du får god hjelp til, da, i forhold til selve kodeskrivingen. Det tenker jeg viktig. Og så det jo dette med automatisering og effektivisering, som veldig mange prater om. 20% sier du, Torgeir. Jeg hørte før i uka her, noen sier at forteller om effektivisering på sånn 50%, gjort en god eksempel som viser det.
Så det jo helt åpenbart at, at dette her vil bety noe. Det en veldig god hjelper for, for en utvikler. Så det kanskje det første. Og så tror jeg at litt sånn for å bygge videre på det med kompetanse, vi vil se nye roller som kommer inn i teamene. Altså du vil ha enda større behov for datautviklere, folk som har peiling på dataanalyse, kanskje testdata til tilretteleggere, en helt ny type, eller mer av den type kompetanse da, som må inn, inn i alle utviklingsteamene. Så jeg tror egentlig at jeg enig at svaret nei, og så det sånn at, at vi vil trenge enda flere utviklere, tror jeg faktisk, fremover. For det, du har jo mange nye muligheter også til å lage helt nye aspekter og nye digitale produkter. Så jeg ikke redd for det i hvert fall. Bra, takk skal du ha. Vi tar litt runden videre. Kåre, du skal kapitalisere på konsulenter som vi sender ut i markedet. Og nå snakker vi om, vi begynte på 20%, og så høyna det Kristian her med 50 nå. Men det skal jo ikke så mye fantasi til for å forstå at dette her berører forretningsmodeller. Hva dine tanker om det den bransjen står foran? Og svar kort på spørsmålet, da, så tror jeg det svaret ja. Altså det forretningsmodellen utfordret. Men det mest i forhold til produktivitet. Altså jeg tror måten kunder som Norsk Tipping og andre kjøper på, om det går på fastpris, teambasert, verdibasert, kommer trolig til å bestå. Det ikke så mange måter å gjøre, gjøre det på, men produktivitetsaspektet blir jo totalt annerledes. Det er realitet som vi hører her nå allerede, og det har vi alle nå sikkert hørt om og testet ut. Det er faktisk mulig å teste koden i chat GPT, få skrevet opp dokumentasjon på en helt altså, automatisk måte, da. Altså med bare stille riktige prompts og så, så henter man en stor effekt. Så, og da handler det nok mer om å faktisk omstille seg i, også i konsulenttilværelse i en techfirma, og faktisk da bygge riktig kompetanse, følge med i teamen. Største fallgruppen er trolig da å sove nå og ikke følge med. Da blir man, sakker man trolig akter ut ganske fort. Da. Så det å ha etablert prosesser for å lære kontinuerlig, få påfyll underveis, blir avgjørende. Selv så vi har 450 konsulenter hos i min enhet med tilsvarende profiler, software engineers, state engineers og så videre. I fjor tok vi inn da 30 graduates, og i september i fjor så kommittet jeg til å ta en prat med de en til en, nå i juni og inn i august. Og det har jeg nå gjort, og jeg stilte alle avsluttende spørsmål om hvordan de har tatt i bruk chat GPT. Og alle uten unntak svarte på en helt naturlig måte at det bare glidde inn i hverdagen. De sjekket litt kode og presiserte det meg at det liksom, ja, vi deler ikke noe forretningsmessig informasjon. Så det var hyggelig å høre, men det som betyr da, altså hodene som kommer ut fra universitetet og de vi allerede har nå av erfarne, de er da genuint interessert i teknologi. Og de lærer seg dette uten å bli bedt om det. Og da er det mer opp til ledelsen i selskap å tenke verdiforslag og hvordan skal vi altså, samarbeide med selskap som Norsk Tipping og andre aktører. At du er ikke der alene. Du gjør ikke alt selv. Du må tenke ekosystem og jobbe sammen med andre. For ting går så fort, du kan ikke tro at du dekker det selv, så du må litt åpent sinn og gode samarbeide, og det gjelder også den enkelte konsulent som kanskje stereotypisk med programvare, altså hvis man ingeniør og like, men de også må utfordres litt sikkert til å samarbeide godt med andre i et tverrfaglig team, da, som Per Christian var inne på. Takk. Vi skal også følge opp noen punkter fra deg. Kristoffer, velkommen fra Microsoft, en av gigantene globalt i denne industrien. Og teknologiske breakthroughs, eller i hvert fall erfarte virkelige sprang i teknologi, kan jo representere en disrupsjon som en stor trussel
for aktører som ellers har et gedigent grep I markedet. Kan du si litt om hva Microsoft sine tanker eller innfallsvinkel til å bruke AI, når vi snakker om programvareutvikling, da, inn I sine verdiforslag og sine tjenester til, til kundene? Ja, absolutt. La meg starte med å svare på spørsmålet her ja. Og jeg også. Ja, vi skal absolutt lære kidsa å kode, og mye, mye mer enn før. Fordi nå skal, vi skal ha teknologi overalt. Kanskje vi ikke kommer til å tenke på folk som på en måte programmerer det lenger på samme måte. Det håper jeg innerlig, fordi hver gang vi skal gjøre noe teknologisk nå, så må vi gå til en programmerer og spørre om en tjeneste, og så må de hjelpe oss med det. Nå vil veldig mange flere være nødt til å håndtere det, og så vil vi gjøre det på andre måter med andre typer verktøy. Kanskje vi ikke tenker på det å på en måte lage programvare eller lage systemer som hjelper oss som programmering. Akkurat som når jeg kjører bil, så tenker jeg ikke på som hjuling, selv om hjulet var jo en veldig spennende teknologi en gang I tiden. Og jeg tenker ikke sånn kjempemye på motoren min på daglig basis heller, men det jo fantastisk ingeniørverk, og det var et gjennombrudd når det kom. Så for meg så nå GitHub Copilot, som på en måte da produktifiseringen av den teknologien som man også kan teste I GPT for programmering, for meg så det rett og slett symaskinen. Vi har programmerere har sittet siden 50-tallet og sydd for hånd, og da det grenser for hva du kan lage. Du må fortsatt kunne materialvalg, du må fortsatt kunne designe, du må fortsatt kunne snakke med kundene dine for å finne ut hvilke klær du skal lage, men nå kan du lage mer klær, bedre klær, og mer kreative ting, og ting som på en måte har detaljer som du ikke kunne tillate deg før, fordi antall håndsting som måtte til var for stort. Så ja, men du må fortsatt kunne faget ditt. Vi kommer til å trenge de systemarkitektene, og vi kommer til å få på en måte to grupper av folk som jobber med teknologi. De som bygger plattformene, det som sikrer, det som holder infrastrukturen, og det som på en måte det avanserte laget, det kommer til å bli avansert, tungt felt I årevis fremover. Og så kommer alle andre mennesker til å kunne bygge på toppen av det på en sikker, kreativ måte, og være der og hjelpe seg selv. Og sånn har det vært gjennom hele historien, altså verktøy. IT-bransjen helt weird, fordi vi har laget verktøy for andre. Men går du tilbake til historien, hvor var det verktøyen ble laget? Jo, det ble laget på smia, hos de som drev med hester I stallen. Verktøyene ble laget av de som trengte, altså som gjorde en oppgave mange ganger, og så tenkte de at det må være bedre. Så fikk vi hammeren, og så fikk vi hjulet, og så fikk vi andre ting. Og sånn kommer det til å være med IT også. Alle kommer til å ha tilgang til å gjøre ting for å hjelpe seg selv. Og her kommer da Copilot inn som en som på en måte svisjer inn fra siden og gir oss muligheter som vi ikke ante for 2 år siden, 3 år siden. Ikke sant? Takk skal du ha. I den første runden nå skal dere få lov til å tegne dere også, hvis det interessante temaer som andre kommer inn på her, og som dere har lyst til å kommentere, så føl fri til det. Så har mange vært nå inne på programvareutviklere. Og jeg tror nesten alle sier at nei, programvareutviklere kommer til å trenge fremover også. Men vi I ferd med å redefinere, det dere egentlig gjør, redefinere hva en programutvikler og gjør den til en forretningsutvikler? Altså, prøver vi å gjemme litt unna det her, at ja, da, vi trenger fortsatt å kode, og litt redd for de som nå sitter og føler at de virkelig behersker denne kodinga, og litt redd for at de skal føle seg støtt. Hva betyr det for eksempel for kodeklubbene, tenker du, Torgeir? Hva betyr det for innholdet, hvordan de bør jobbe, hvordan de bør drive de klubbene I forhold til innhold videre? Først og fremst så betyr det forhåpentligvis at de får mer trykk, også flere som blir interessert, hører om dette, blir nysgjerrig, ønsker å utforske og utprøve. Og så kan det bety en akselerering i hvor fort man blir avansert I det man gjør. Men jeg tror nok at I all hovedsak så vil de være ganske like det de nå. Og jeg tror at, som blant annet Kristoffer var inne på, da, med tanke på om å kunne, så handler det om å lære det grunnleggende først. Og man kan, hvis man flytter dette og tar et annet eksempel enn en symaskin, altså, selv om vi har teksteditorer og vi har stavekontroller og så videre, så lærer vi ungene bokstaver og lærer dem å lese og skrive grunnleggende, for det må du kunne for å få det til. Så
Sånn at jeg håper først og fremst, som sagt, at dette bare er en motivasjonsboost. Og så håper jeg at, at det, det bidrar til at enda flere føler seg trygge nok til å eksperimentere og prøve ut. Som også Kristoffer var inne på, at man kan gjøre mer ting man ikke kunne gjøre før. Korte ned veien til å ha laget kode som kan gjøre noe. Og så jeg veldig nysgjerrig på hva det betyr over tid, da, hvordan vi begynner som mennesker å forholde oss til, til hjelpere. Vi vant til å forholde oss til andre mennesker som hjelpere. Men hvordan vi kommer til å begynne å forholde oss til forskjellige typer tjenester som digitale hjelpere. Og se bare på måten folk snakker med, og jeg sier vi snakker med ChatGPT og tilsvarende, og sier, kan du gjøre sånn for meg? Som er utrolig interessant. Og svarer som om det er et menneske. Ja, takk, det var hyggelig. Ikke sant? Så, men kan du gjøre litt mer sånn? Og så merker jeg for min egen råd at jeg ofte kvier meg litt for å være for kort når jeg ber om en justering. Ikke sant? Ikke sant? For jeg forsikrer meg om at nei, det føles veldig vanskelig å bare si, nei, det var for dårlig. Ikke sant? Idiot. Så det er noe med den der... som også ble sagt her, hvilken tilleggskompetanse er det vi utvikler? Så jeg tror over tid, og jeg tror spørsmålet er lettere å svare på om 3-4 år, når vi har begynt å gjøre en del erfaring. Og så har jeg en liten bekymring, da, og det er at hvis vi ser rundt oss nå, så er det stadig mer heldigvis fokus på både personvern, sikkerhet, integritet og mer. Og det er liksom, hva slags backlash kommer vi til å få på dette? Ikke sant? Altså, hvis du ser på Kristoffer nevnte Copilot, som jo jobber internt i et univers, du allerede er en kunde med en databehandleravtale og mer, mens ChatGPT og en del andre tjenester er mer nærmest ekstern. Da. Sånn at inntil videre, for de kommer også med andre ting. Men liksom, hva skjer her rundt om vi får lov og ikke får lov å bruke, og så videre. Og vi så jo, når GDPR trådde i kraft, så begynte jo en del kommuner å se på mange av de verktøyene vi bruker i kodeklubbene, og sier, nei, jeg vet ikke om du kan bruke Scratch på nett lenger, fordi at... Det er jo en tjeneste hvor det er mulig å spore teknisk i USA at en IP-adresse på en skole-PC har vært i bruk. Verdens største krise. Ja. Ikke sant? Men det gjorde likevel at man begynte å si nei til ting. Ikke sant? Samtidig så har jo Oslo-skolen vært demonstrert i går en slags ChatGPT-aktig tjeneste de har, er i ferd med å ferdigstille for å ta i bruk i skolen, ikke sant? Som er intern igjen. Så dette er jo som jeg sa i sted, vi var midt i starten, kanskje vi er i starten av starten. Kristian? Ja, altså jeg trigger litt på det med lær kids av koding. Jeg skal ikke ta på meg å være noen ekspert på det, men jeg har bidratt litt til kodeklubben på Hamar, og undervist både egne og andres barn. Og i hvert fall for meg så tenker jeg at det handler veldig mye om å pirre liksom, den nysgjerrigheten som barn har da. Og gi dem mulighet til å utforske det. Og det er jo greit på en måte for de som har foreldre som kanskje er på en måte teknisk bevandret og kan være med og på en måte støtte opp under det, men veldig mange av de som vi fikk og hadde undervisning for, hadde ikke det. Og der var foreldrene veldig takknemlige for at det kunne komme til et sted hvor det faktisk var noen som kunne hjelpe til da, og gi litt støtte sånn at man finner ut av hva er det når disse teknogreiene er, ikke sant? Så det tror jeg er utrolig viktig fremover, at vi får flere som undersøker dette området og finner ut av, ok, er dette her noe som jeg har lyst til å satse på som en karrierevei, helt som yrkesvei, og bli på en måte en programmerer, eller skal jeg være mer en forbruker, ikke sant? For det tror jeg alle kommer til å måtte være fremover. Jeg tror vi skal kalle det en replikk. Ja, det var det som var poenget. Jeg vil bare understreke nettopp det, at jeg tror en av risikoene vi har foran oss, det er altså tjenester å se om det kikker inn eller ikke, og på hvilken måte, men det er jo at de digitale forskjellene og kompetanseforskjellene øker. For det å, hvis du tenker at du har to barn, et som behersker dette og en som ikke gjør det, så vil jo det barnet som behersker det kan få til være så enda mye lenger unna det barnet som ikke får det til. Så gapet kan i verste fall øke. Kristoffer? Jeg tror vi nå kommer til å kunne lære oss det her mye raskere. Det var en artikkel i Aftenposten for en stund tilbake, eller før sommeren, hvor en journalist testet for å se om man kunne bygge et program med ChatGPT. Og så en som ikke har noe kompetanse på det, og som tester, og så går det vel ganske bra gjennom den artikkelen, og så får han ikke helt liksom, dette helt i mål. Vi har gjort et tilsvarende eksperiment i Microsoft, hvor vi tok en program manager som da har jobbet i en softwarebedrift i mange år, jobbet med programmerer rundt seg, men aldri skrevet kode i noe annet enn MATLAB, som på en måte er et spesialverktøy som du har i realfag. Og en uke uten noen andre arbeidsoppgaver gikk han fra å ikke kunne skrive én kodelinje til å ha appen sin ferdig fungerende i Google Play Store på fredag ettermiddag.
Og det jo selvfølgelig fordi kanskje kompetanseforskjellen da, fra den journalisten som prøvde til den programmanager at du har plukket opp noe om arkitektur og konsepter som gjør at du på en måte i stand til å stille litt bedre spørsmål. Men muligheten nå for å gå fra novise til OK-nivå, det kommer til å akselerere. Og så ser man at kanskje det største produktivitetsgevinsten, den kommer hos ekspertene. Og jeg tør å si at jeg en durkdreven programmerer. Jeg har skrevet noen millioner linjer kode siden 90-tallet, men jobbet mye Excel de siste 10 årene, så jeg jo absolutt ikke oppdatert. Men jeg tør nå å si til fotballklubben at det kan jeg fikse. Fordi det jeg kan gjøre på en kveld nå med GitHub Copilot er langt utenfor det jeg kunne gjort som på en måte med håndsting tidligere. Og det er gøy. Ikke sant? Jeg kan sette meg der hvis noen sier ja, men det jeg programmerte det her i Vue eller React eller ja, vi skrev det i COBOL. Så tør jeg angripe det fordi jeg har et verktøy som hjelper meg og fikser det. Jeg har kompetansen som kan sette bitene sammen. Og så får jeg den konkrete kompetansen som hjelper meg å finne riktig Lego-brikke der og da. Så det er gøy å kode igjen på en helt annen måte. Og vi ser i Microsoft, de som bruker Copilot nå, over 50% produktivitetsøkning på de KPI-ene vi har på den typen engineering-oppgaver. Spennende. Takk. Kåre? Ja, det å lære de små kids å kode, det tror jeg alle er enige om at det må vi fortsette med. Men også de store kidsa. Og det gjelder også alle som sitter i rommet her. Til en kommentar til Torger rundt basisferdigheter av de som kommer nå ut fra universiteter i dag, det er nok helt nødvendig også i fremtiden. Og jeg har et par gode eksempler fra veldig nylig. Vi tok inn da 10 sommerstudenter fra NTNU nå i juni, 6 ukers sommerjobb, ga de noen kule oppgaver, delte i 2 team, så vi tok inn da en inducker, business analyst, agile coach, UX-designer, front-end, back-end, en på data. Satt i et team, ga de en oppgave, og jeg satt på torsdag gjennom 2 timer, 2 presentasjoner. Jeg ble helt sykt imponert. Hva de hadde klart å få til, og på deployable kode til og med, på både en mobile app og en webside, 2 forskjellige caser. Spurte jeg da om Azure, for eksempel. Altså, kunne de Azure? Nei, det kunne de ikke før, for de hadde da basisferdigheter ut fra 2 eller 3 år eller 4 år på NTNU, men hadde ikke hørt om Azure. Og det hadde de bare satt seg ned og lært. Så stilte jeg et annet spørsmål rundt sikkerhet, for det er på mobile og websider, og det var jeg som var dedikert da, til sikkerhet i teamet. Og hun hadde da bare tatt kontakt med Apple og Android og lest seg opp på tusenvis av dokumenter sin, og liksom sagt at det her er forstått det der. Så de, uten å blitt guidet, de hadde noen mentorer fra vår side, men de løser jo dette her helt briljant. Og det tror jeg vi må ta inn over oss på hvordan det er lett å lære. Det du er inne på, Kristoffer, med du har en plattform, og så bygger du på topp, og alt er tilgjengelig rundt ikke bare universitetsmiljø, men på alle læringsplattformer som Coursera, EdExplorer Site og andre som dere sikkert kjenner til, så kan man lære hele tiden på bussen, på vei hjem og så videre. Så det er jo for påfull. Microsoft som en aktør, veldig åpne med å dele liksom, kurs. Det er så lett tilgjengelig at det handler mer om å følge med og ikke falle av trøkken i slutten av dagen. Jeg skal gripe litt tak i noe som du er inne på, Kristoffer, og som ligger meg litt på hjertet. Og eneste grunn til at jeg gjør det, at jeg snakket med en relativt senior programvareutvikler, jeg har gjort det mange som en forberedelse til det her, og så at det eneste jeg synes litt synd på, det er de her uerfarne som kommer rett fra skolebenken i denne hverdagen, og så skal jeg understreke litt hva jeg mener med det. For å bygge litt på din historie, da, jeg har også kodet inn hårde dager, og fordi du husker universitetsmiljø og Simula, så var jeg en konge på det, men kan i ettertid ganske lite. Og jeg skrev på nytt igjen, kjørbar kode i C-sharp her for noen måneder siden. Altså, det var et aha-moment for meg. Og så har jeg et asset til. Og så kan man sikkert diskutere det, men jeg mener jo at jeg har en viss erfaring i bransjen. Jeg forstår kontekst, jeg kan kjenne kundens kunder, jeg kjenner verdikjeder, og jeg har en god forståelse for arkitektur.
Det gir meg et unikt fortrinn til å kunne plugge inn KI eller AI til å dekke de hullene som jeg åpenbart har, og som jeg sikkert måtte ha et år til for å lære meg et eller annet skikkelig når det gjelder koding. Poenget mitt det er et forskjellig perspektiv på den som kommer og har overblikket, kontekstforståelsen, forståelsen av verdikjeder, og den som kanskje ikke har med seg den ballasten, som kommer fra skolebenken og har lært seg kode, og som kan bruke AI, ja, men du skal jo bruke det på et verktøy som virkelig kan plugge inn og brukes der du gir gevinst, og der det gir rasjonalitet, da. Så det jeg litt ute etter nå, hva er beskjeden nå til de som går og først og fremst sier jeg vil være en programmerer i tradisjonell forstand, lære seg det på skole, og kommer ut i næringslivet og ser at her det seniorer som har en helt annen og mer overordnet forståelse for arkitektur, verdikjeder og kundeprosesser. Prøv å gi en utfordring til dere alle. Altså vi... Det trygt å studere programutvikling i dag? Absolutt. Og kanskje pensummene mer relevante enn noen gang. Fordi hvis du ser på antall timer faktisk koding på universitetene våre, så det relativt lavt. På en måte så lærer man seg kode etter at man har lært seg det grunnleggende, og så kommer man ut i arbeidslivet, og det der du blir en god koder. Jeg tenker at vi skal ha enda mer av det grunnleggende. Her og nå så det faktisk ingen som kan forklare oss ordentlig hvordan disse AI-modellene fungerer. Altså selv OpenAI sier at det ikke alt vi forstår. Vi kan se effekten av det, men vi forstår ikke alt. Så hvor mange har vi med dyp matematikk, statistikk, kompetanse i Norge? Hvor mange har algoritmisk forståelse av AI? Og vi bruker tid på universitetene på å lære bort ting nå som Copilot kan hjelpe til med. Kan vi da få mer tid til å lære de grunnleggende, sånn at vi har enda dypere kompetanse blant de som har lyst til å være utviklere, så vi kan forstå og bruke AI på flere områder i fremtiden. Da har vi vunnet, tenker jeg da. Og så lar vi symaskinen på en måte. Jeg holder meg på den, Torgeir. Torgeir? Ja, nei, altså, å følge opp det, for det handler jo egentlig bare om å forstå hva det teknologien gir oss anledning til å endre på. Hva betyr det at vi nå har dette? Hva betyr det for hva som skal være pensum? Hva som skal være måten å lære på? Hvordan vi skal vurdere? Og så videre. Og det gir oss jo forhåpentligvis anledning også til å gå grundigere inn i en del ting, fordi vi kan bruke mindre tid på noe vi før, altså eksempelet er jo knallgodt, ikke sant? Det at du ikke lenger trenger å beherske liksom, og tenke gjennom nål, vinkel på nåla gjennom tekstilen og hva det betyr for trådtypen og så videre, at du kan hoppe over en del sånne ting du har brukt mye tid på og være lenger ute i prosessen. Og din inngang til dette er jo helt spot on, ikke sant? Det handler jo om å ha erfaringen der til å vite hva du skal gjøre, og se kontekst og forstå mer. Så og i tillegg til at det opplagt at vi trenger programmerere, eller hva vi nå enn kommer til å kalle de, og så betyr også dette at vi kan ta mer av dette inn i de andre profesjonsutdanningene. Sant? Jeg kjenner en god del folk i salen og vet noe om hva de driver med å jobbe med, og sånn, og alle de har bruk for denne kompetansen i sine yrker. Sant? Skal du være en advokat for eksempel, så har du behov for å forstå noe om hvordan disse tingene fungerer. Kristoffer brukte bil som eksempel i sted, og det er klart at skal du jobbe med saker som har oppstått i trafikken, så må du ha en viss idé om hvordan en bil fungerer og hvordan interaksjonen mellom sjåfør og bil er for å kunne gjøre en god jobb med det juridiske. Så jeg tenker helt motsatt på dette. Dette er kanskje det som gjør at vi kommer til å slutte å snakke om frykten for gapet, altså fravær av kompetanse, at vi kan fylle på mer overalt. Og så tror jeg vi skal huske på at når vi snakker om dette, så handler det vel så mye om samfunnets fremtidige behov for kompetanse totalt. Kanskje det dette som gjør at vi kan effektivisere en del av teknologiarbeidet vårt på en sånn måte at vi får litt mindre gap på kandidater i helsesektoren. Vi snakker om flere titusener i manko allerede fremover. Og det leder meg til en sånn ganske sånn interessant utfordring for oss i Norge, for vi er veldig opptatt av frihet og det å velge selv. Og vi har jo hovedmantra i mange år i Norge har jo vært at hvert barn skal tenke etter hva det er mest lyst til å gjøre. Mm-hmm. Og så skal jeg ta en utdanning den veien. Mens samfunnsbehov har vi totalt forlatt. Og en av utfordringene fremover kan jo være at fordi vi får så mye hjelp av teknologien til å jobbe med teknologi, så har vi anledning til å begynne å nudge ungene litt mer og si at nei, kanskje du skal. Kanskje vi heller skal gå den veien. Men dra teknologikompetanse inn i alle de andre retningene. Så bare at vi snakker om programmererne, vi snakker om advokater, sykepleiere, piloter, som om yrkeskategoriene kommer til å være som de var før. Og ser vi bakover historien, så har de alltid vært i spill. Og blitt endret ved teknologiskifter.
Så hvis en ung spire kommer til deg og spør, du, jeg har litt lyst til å bli programmerer, så ville ditt svar vært, ja, tenk deg litt om. Vi trenger nok flere folk i helsesektoren. Nei, men jeg ville tenkt at så bra. Og hvilken annen kompetanse skal du spille det sammen med? Hvor skal du ha domeneforståelse utover programmeringen? Ikke sant. Ja, jeg tenkte også på dette med altså digitalisering i Norge. Vi jo ganske digitalisert, og vi ser jo det på en måte innen vår bransje. Når vi sammenligner oss med andre land i Europa, så vi 10-15 år foran. Men det jo ikke noe tvil om at det fortsatt mange områder hvor digitalisering kan spille en stor rolle, også her i Norge. Og der tenker jeg det en kjempestor mulighet for programmerere og utviklere. Hvis man nå kan være mer effektiv, så det stadig flere områder som vi kan på en måte hjelpe til og bidra på og utnytte teknologi, sånn at vi får bedre løsninger og bedre tjenester. Så jeg ikke noe redd for det på en måte at nye eller utviklere som starter på utdanningen i dag ikke får noe å gjøre, snarere tvert imot. Og jeg tenker det også... Jeg vet ikke om det var så annerledes før heller. Altså, eksempelet ditt når du trakk fram, på en måte, du har jo den erfaringen du har i dag, men den har du bygd opp gjennom tida. Og om du på en måte, startet på en måte, å bygge erfaring før kunstig intelligens var kommet så langt som du i dag, da. Altså, for det har jo en lang historie, kunstig intelligens også. Men så tror jeg ikke det nødvendigvis blir noe annerledes i dag. Altså, starter du som utvikler, så får du erfaring. Og kanskje er det sånn at du raskere bygger domenekunnskap på andre områder, da, hvor du nettopp skal ta i bruk teknologien og digitalisere og gjøre ting bedre og mer effektivt. Kåre, jeg gir deg et spørsmål først. Ja, ok, kom igjen. Og nå vil jeg at du skal være dønn ærlig, ja. Og du skal være lavpraktisk. Ja. Du representerer og ansetter en rekke folk støtt og stadig. På ukentlig basis. Du møter de. Helt konkret, hva møter Create disse kandidatene med i forhold til hva de ser etter, hva vi spør de om i dag om anvendelse av denne teknologien i sitt yrke? Ja. Da vil jeg peke på purpose eller hensikt først. Hva de faktisk løser. De utrolig opptatt av å, ja, noe som gir mening. Jobbe sammen i team og lære kontinuerlig, hvordan lære hele tiden. Så det vel de tre knaggene som jeg ville tatt først og fremst. Lønn er viktig for unge som skal ut i å etablere seg, men det er selvsagt en hygienefaktor at det må også sitte, men utover det så er det liksom de tre tingene som jeg sa der, som er det jeg hører oftest. Per Christian, det litt den samme sjangeren til deg. Du sa selv at du kanskje, jeg vet ikke hvordan du skal tolke det, men at det kan være en 50% rasjonaliseringsgevinst her. Og Norsk Tipping har jo også noen krav til seg for å drive på en effektiv måte. Så absolutt. Hva har du gjort da? Hva har du tatt konsekvensen av i forhold til måten dere driver utvikling i Norsk Tipping? Hvordan dere ansetter mennesker? Hvordan du har optimalisert team? Jeg vet ikke hva. Hva har dere konkret gjort for å så raskest mulig hente den gevinsten? Ja, altså de 50%, det jo samme eksempel som Fredrik tok opp her med fra GitHub Copilot. Og jeg tror jo på det. Det virker som en fornuftig på en måte, undersøkelse og test som de har gjort, som viser at det kunne være et ok tall da, for det eksempelet. Så tror jeg det varierer litt i forhold til hvilke oppgaver du har, og hva du skal gjøre, men det ikke noe tvil om at hverdagen kommer til å endres. Og det som vi har gjort jo på en måte laget, vi på en måte på en reise i forhold til utviklingsteamene våre, gjøre de mer tverrfaglige, få ny kompetanse inn, både om verktøy og teknologi, sånn som AI, men også på en måte mer innenfor dette med dataanalyse, ikke sant? For data engineers, data analysts og folk med en litt annen type kompetanse som de enten kan på en måte rekruttere eller bygge internt. Så det betyr jo mye i forhold til kompetanseutvikling. Det kanskje det viktigste for oss. Mm. Så, og der vi også litt på starten av starten, tror jeg. Altså, vi er ikke i mål, for å si det sånn. Ok, jeg tror vi skal begynne å gå litt inn for landing, og vi skal få anledningen til et lite slutspørsmål alle sammen som dere kan svare litt på. Men jeg ønsker at dere retter det som et godt råd til den som i dag sitter og føler at jeg synes det dritkult med programmering og kode. Og så skal vi få gi vedkommende noen gode råd. Hva det man bør se etter? Hva det man bør lære seg?
Hva det for noen institusjoner man bør gå og utdanne seg ved, og hvilke aktører, for den saks skyld, du ønsker å jobbe med. Så jeg lar det gå til deg først, Torgeir. Jeg står her nå, jeg en ung student, du ser jo det. Pur ung. Som ber om et godt råd i en verden som jeg følte plutselig litt uttrykk, for at jeg opplever at den kunstige hjerne nå gjør noe det jeg prøver å lære meg i min hjerne. Jeg vil, del av svaret ville være at vi lenge har visst at vi har et yrkesliv, og vi har en, et fremtidig yrkesliv, som i relativt rask endring. Så uansett hvilken retning du har tenkt å gå, så vil det være betydelige endringer fremover. Og noe av det du alltid vil måtte ha med deg er kompetanseutvikling, og du må regne med å skifte yrke, skifte rolle mye mer enn de som har levd før deg måtte. Så den problemstillingen den ligger der uansett. Og når det gjelder teknologiaspekten og det vi har snakket om nå, så det som alltid, og det litt flåsete, men se på det som en mulighet. Det betyr at, som det alltid har betydd, hvis du skal lykkes, så må du være god i de situasjonene, de miljøene, de kontekstene som der. Så helt uavhengig av generativ AI, så du avhengig av å være god blant de du konkurrerer med. Og ha fokus på det, og ha en forståelse utover. Og så blir det viktigere og viktigere og viktigere, og dette egentlig bare nok et steg på det, at de som jobber med teknologi har samfunnskunnskap. En av mine store bekymringer hvor lite etikk, hvor lite filosofi, hvor lite historie, og så videre, som i teknologiske utdanninger. Det et kjempeproblem, og det skremmer mye, mye mer enn AI, at vi har teknologer som ikke etikere, filosofer og historikere. Takk skal du ha. Jeg har notert. Per Kristian. Ja, veldig godt poeng. Jeg vil bare støtte det Torgeir sier rundt etikk. Det tror jeg også blir en veldig viktig kompetanse å få inn i alle teamene våre som skal jobbe med den type teknologi. Men hvis det var dette ved rådet da, altså, da må jeg avsløre noe av det som jeg ser på som en styrke av de når jeg ute og rekrutterer, og da ser jeg på gode karakterer selvfølgelig, og at man har på en måte interesse for det studiet man har gått på, men også at man gjør, hvis man gjør noe på fritiden som er relevant og relatert til teknologi og IT, da får du en stjerne i boka hos meg. Så hvis du blir med på for eksempel Kids of Coding eller noe annet som handler om på en måte teknologi og på en måte at du viser at dette noe du brenner for, da er veien kortere, tenker jeg, til å få en jobb som en utvikler. Takk skal du ha. Kåre? Ja, vi har snakket mye om egentlig kids og studenter som kommer ut, men så det da alle som sitter i rommet her, som ikke rett fra skolebenken kanskje, men den livslange læringen som vi alle egentlig vet om at ting går så fort, så man må følge med i timen og hele tiden lære. Så der vel mitt råd, eller oppfordring til alle, det egentlig å komme inn i noen sånne atomic habits, altså noen vaner på å lære hyppig og ofte. Når alt er så lett tilgjengelig, jeg nevnte disse her læringsplattformene som jeg selv tyr til veldig ofte, for det er tid og sted betyr ingenting, altså det er tilgjengelig overalt. Og eksempelvis siste jeg tok, det var vel ChatGPT tilbake i april-mai. Da ligger tusenvis av kurs ute på de ulike læringsplattformene, så det var mer å velge noe og bare gjøre det. Og så kom jeg meg opp på prompt engineering og liksom få det litt inn. Og det bare fortsette med. Få det inn til å bli en del av. Og da tror jeg vi vil fikse da digitaliseringen da, bedre, som vi alle tar del av, og nå Abelia lanserte jo omstillingsbarometer her nå i uka, det var jo ikke akkurat lystig lesing. Det var jo liksom, pilene pekte jo nedover, og at vi er trege, vi er liksom henger bak, vi tar ikke bruk ny teknologi raskt nok, etc. Så vi er har litt sirup, og det er jo vi da, som må skire opp og åpne muligheter og utfordre ikke bare unge, men også vi som har jobbet i arbeidslivet en god stund. Så, ja, så det mitt råd. Lær noe hver dag som gode vaner. Flott. Du får ett minutt, Kristoffer. Max? To poeng. Det ene er at, så vidt jeg vet, så skriver man fortsatt programmeringseksamen på en del norske universiteter uten kompilator og uten internett. Så hvis det noen som lager eksamener her, så skjerp dere.
fordi det er ikke relevant lenger. Og nummer to, hvis man lurer på om man skal bli programmerer eller ikke, så ta en kikk på verden. Se på de samfunnsproblemene og verdensproblemene vi diskuterer her på Arendalsuka. Og så er det en sånn sublinje på veldig mange presentasjoner, og det er hvordan teknologi skal løse X, og så kan du bytte ut nesten X med hvilket som helst problem. Det er nok av problemer å ta. Så det å vurdere om du skal bruke et verktøy for å skrive en kodelinje eller ikke, blir ganske lite hvis man tror innerst inne at teknologi kan være med på å løse noen av de fundamentale problemene vi har, og da er det jo absolutt rom for alle. Og da skal du bruke de beste verktøyene som å få tak i, så vi kan løse dem fort. Da sier jeg tusen takk. Jeg sier tusen takk til panelet. Jeg velger å konkludere på spørsmålet. Å lære kidsa koding en boomert? Nei. Men det har noen konsekvenser som vi trenger å reflektere rundt. Tusen takk skal dere ha. Jeg håper det har vært verdifullt å lytte til refleksjonene i salen. Og ha en riktig, riktig god dag videre her på Arendalsuka.